Yngve Solheimdal da, som vi snakket med. Noen bronsemedalje I NM terrengløp på Ås for ikke så lenge siden. Egentlig ikke fra Steinkjær som vi hørte, fra Romsdalen opprinnelig. Hopper altså på å gjøre det bra I terrengløp også utover I tillegg til baneløpingen som hun har kommet I gang med. Dette 400 meter for menn da. Kjerpeset I bane 5 skal vi følge I blått. Skal vi se, Kosta løpt mest 200. Bør kunne åpne bra her, Martin Kosta fra Osterøy I bane 6. Nå vi I gang da, på 400 meter. Vi se om vi kan få en tid på 48-tallet her. Gjennom første svingen mellom alle løperne. Det vel Maurits Kåshagen. Maurits Kåshagen åpner bra her I bane 4 på siden av Kjerpeset. Det Lysne I bane 7 også som har åpnet godt, men det Kåshagen I bane 4. Som gjør dette veldig bra. Man gir seg der Lysne. Så kommer Kjerpeset tilbake. Så kommer går Gaukerud Høie ganske bra, men klarer han å holde unna her. Da kommer Kjerpeset, og så stivner Kåshagen, og så blir det Kjerpeset som tar dette. 48-76, sier klokka her på stadion. 48-76 på Øyvind Strømmen Kjerpeset. Det var oppløpssida som gjorde det.